Både Liverpool og Real Madrid med varierende resultater etter forrige møte. Velkommen til pausepraten mandag 13. mars ved Arve Vassbotten. Forrige helg gikk alle resultater Liverpools vei i en helg som vil bli husket i lang tid etter 7-0 mot Manchester United. Denne helga var en ganske annen historie for Liverpools del. Etter 1-0-tap borte for Bournemouth i tidligkampen lørdag, ble helga fulgt opp med at Tottenham vant 3-1 mot Nottingham Forest, og så vant også Newcastle 2-1 mot Wolverhampton på søndag. Manchester United klarte på sin side bare 0-0 mot Southampton i en kamp der Casemiro fikk direkte rødt kort i første omgangen. Siden det er hans andre røde, må han nå stå over både kvartfinalen i FA-cupen mot Fulham neste helg, og ytterligere 3 ligakamper. Etter helgens resultater er Liverpool nå nede på 6. plass på tabellen igjen. Manchester United på 3. plass har 50 poeng på 26 spilte kamper. Tottenham på 4. plass har 48 poeng etter 27 kamper. Newcastle har 44 poeng etter 25 kamper. Og Liverpool, som nå har spillefri til helgen, har 42 poeng etter 26 kamper. Brighton er også 3 poeng bak Liverpool med 2 kamper til gode. For Liverpool er neste kamp mot Real Madrid i Madrid på onsdag, der utgangspunktet er 5-2 til Real Madrid fra første kamp på Anfield. Men heller ikke Real Madrid har vært i sin beste form siden det første oppgjøret i åttendelsfinalen. I ligaen har det blitt 5 poeng på de 3 kampene som er spilt. 4 dager etter Champions League-kampen mot Liverpool ble det et skuffende uavgjort mot byrival Atletico. Poengdeling ble det også i form av et målløst oppgjør bort mot Betis, før de lørdag fant tilbake til vinnersporet da de snudde 0-1 til 3-1 hjemme mot Espanyol. I tillegg har de regjerende Champions League-vinnerne gått på et tap mot erkerival Barcelona, som vant 1-0 på Santiago Bernabeu i kvartfinalen i den spanske cupen for halvannen uke siden. Liverpool står på sin side med 2 seire, 1 uavgjort og 1 tap siden sist. En spiller som har imponert voldsomt denne sesongen er Joao Palhinha. 27-åringen har tatt nivået i Premier League uten problemer etter overgangen fra Sporting i sommer. Fulham betalte da 20 millioner pund for ham, og han har over 4 år igjen av kontrakten sin på Craven Cottage. Men likevel er det flere klubber som viser interesse. Og ifølge Daily Mail er Liverpool en av klubbene som er seriøst interessert. London-klubben verdsetter nå den defensive midtbanespilleren til 60 millioner pund. Roberto Firmino vil forlate Liverpool når kontrakten hans går ut 30. juni. Ifølge MLS Soccer har St. Louis City vist interesse og har vært i kontakt med Firmino. Sportsdirektøren i klubben har en fortid i Hoffenheim som hentet Firmino til Europa. De er trolig ikke den eneste klubben i USA som vil ha ham, med Los Angeles FC også nevnt, sammen med flere andre. Ifølge Manuel Vett i Transfermarkt ønsker spilleren helst en overgang til italiensk fotball, der Inter er i førersetet. Det virker helt klart at Naby Keita også er ferdig i Liverpool etter denne sesongen, og vil forlate klubben som bossmannspiller i sommer. Ifølge italienske Calcio Mercato har Keitas agent vært i kontakt med Inter og tilbudt dem spilleren. Så langt har de ikke funnet mulighet til å hente ham pga. lønnskravene og bekymringer over spillerens skadehistorikk. Keita er også linket til klubber i Tyskland. Søndag tok Liverpool FC Women imot Tottenham på Prenton Park. Det var nøkkelkamp for de røde, som hadde tapt 2 kamper på rad, og Tottenham var kun 2 poeng bak Liverpool på tabellen. Liverpool startet kampen best, men det var gjestene som skåret kampens første mål. Heldigvis slo Matt Birds lag raskt tilbake da Emma Koivisto kastet seg inn i en takling på hjørnet av boksen. Ballen gikk så via foten til forsvarsspilleren og i en bue over Tottenhams målvakt. Like før pause skåret Missy Bo Kearns ledermålet etter et godt angrep. Det ble også kampens siste mål. 2-1 gjør at Liverpool fortsatt er nummer 8 i Women's Super League, i en sesong der målet er å beholde plassen. Avstanden ned til Reading på 9. plass er 4 poeng, og med 7 poeng ned til Leicester på nedrykksplass. Lørdag spilte Liverpool U21 bortekamp mot Chelsea i Premier League 2, og det endte med 3-1-tap mot serielederne fra London. Leighton Stewart sendte Liverpool i ledelsen etter 11 minutter da han utnyttet en feil av Chelseas finske målvakt Lukas Bergström. Den tidligere Molde-spilleren David Fofana utlignet 7 minutter senere, Mason Burstow sendte Chelsea i ledelsen 2 minutter før pause, og 4 minutter på overtid la Ben Elliott på til 3-1. Liverpool er fortsatt nummer 3 på Premier League 2-tabellen, men kan bli passert av Fulham og Crystal Palace, som har 1 kamp mindre spilt. Det står mellom Chelsea og Manchester City om tittelen. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.